Friksjon, det er en viktig del av hverdagen vår, på godt og vondt. Vi tenker kanskje ikke over det, men det er veldig mange sammenhenger at vi har å gjøre med friksjon. For eksempel så ser vi ned til høyre her at det er en kar som prøver å flytte en kasse. Og når han skyver den kassa med en kraft mot høyre, så vil det virke en friksjonskraft mellom kassa og gulvet, som da virker mot bevegelsen. Og det vil du se seinere, det er at når vi prøver å få noe til å skli bortover, så virker friksjonen mot den bevegelsen vi prøver å få til å skli. Vi ser her en annen bruksområde for friksjon. Her er det noen som gnir, eller får en pinne til å rotere veldig fort. Og da er det friksjon mellom den staven der og den vedkubben eller det papiret som ligger under. Og når det er friksjon, også når to overflater gnir mot hverandre, så utvikles det varme, og det kan man bruke og utnytte til å få fyr. Så det er et annet eksempel på friksjon. Her ser vi en fjellklatrer som også er avhengig av friksjon for å kunne komme seg opp på fjellet, og ikke minst holde seg der. Når man kjøper bildekk og vil ha gode dekk, så har man gode mønstre for at friksjonen skal bli best mulig mellom dekkene og underlaget. Hvis du har vært på fjelltur, så har du kanskje fått en vannblemme. Vannblemmen kommer av friksjon mellom huden din og tøyet på utsiden, enten sokken eller skoen. Og når vi smører ski, så smører vi i festesonen for å få mest mulig friksjon i festesonen og minst mulig friksjon i glidesonen. Så der smører vi med et stoff som skal senke friksjonen. Så her ser du noen eksempler, da, et lite utvalg av eksempler på hvordan friksjon omgir oss hele tiden. Nå skal vi gå litt mer inn i den fysiske delen av tema friksjon. Og friksjon, det er en ganske komplisert kraft som skyldes elektriske krefter mellom atomene i to kontaktflater og ujevnheter i kontaktflatene. Merker jo det for eksempel at hvis du har et sandpapir, så vil det være sånn at jo grovere det sandpapiret er, jo mer friksjon blir det. Og da er det de ujevnhetene da, i overflaten som gjør at det blir friksjon. Vi så også det i bildet i stad. Karen som skjøv en kasse. Når en gjenstand glir mot et underlag, så virker friksjonen alltid bakover. Og det kan noen misforstå til at friksjonen alltid virker bakover, men den gjør ikke det. For eksempel når du går, hvis du reiser deg og går bortover gulvet, så virker friksjonskraften framover. Det er den som gjør at du klarer å gå framover. Men det er jo fordi du prøver å få foten din til å gli bakover. Du sparker ifra, og den bevegelsen du har da med foten din, den er bakover. Og i forhold til den bevegelsen så virker friksjonen motsatt vei, og da blir det framover for deg som skal da gå framover. Ok, vi skal se litt videre på noe vi kaller for hvilefriksjon og glidefriksjon. Hvilefriksjon, det har vi hvis gjenstanden ligger i ro. Mens glidefriksjon, det har vi hvis det er bevegelser, en flate beveger seg i forhold til en annen flate. Og hvis du prøver å skyve i gang, hvis du har et eller annet på pulten din, en bok eller noe, og du virker med en liten kraft, så vil du merke at det går ofte an å virke med en liten kraft uten at den beveger seg. Og da er det den kraften hvilefriksjon. Og hvis du tar en litt tung kommode og prøver å flytte på den, så vil du merke det at jo, du kan skyve hardere og hardere og hardere, og ganske hardt. Og så når du plutselig får den til å gli, da kan du skyve med litt mindre kraft. Og det ser du illustrert i den grafen her, at vi presser på med en større og større kraft, og friksjonskraften blir da større og større, og like stor siden gjenstanden er i ro. Helt til vi da kommer til et maksimalpunkt som vi kaller for maksimal hvilefriksjon. Og i det øyeblikket den lett på en måte mister grepet og begynner å skli, da kan vi skyve med en litt mindre kraft. Og den friksjonskraften som vi har da, det kaller vi for glidefriksjon.
Så glidefriksjonen er litt lavere enn den maksimale hvilefriksjonen, og glidefriksjon har vi når en gjenstand glir, mens hvilefriksjon har vi hvis en gjenstand står i ro. Og når det virker glidefriksjon, når to ting overflate glir mot hverandre, det var det vi så med den staven som gnikka på V-kuben eller papiret, da utvikles det varme, og man taper mekanisk energi. Ok, helt til slutt. Vi har noe vi kaller for friksjonstall. For det er nemlig sånn at målingen viser at forholdet mellom friksjonskraften og normalkraften er nesten konstant når en bestemt gjenstand glir på et bestemt underlag. Og dette forholdstallet kaller vi for friksjonstallet my. Det er en gresk bokstav som vi kaller for my. Og my er altså da friksjon delt på normalkraft, og det viser seg altså å være konstant for en gitt gjenstand på et gitt underlag. Og det betyr at vi nå kan regne ut friksjonskraften hvis vi vet det friksjonstallet, og vi vet tyngden av gjenstanden, for da vil den ofte være kunne regne, da kan vi regne ut normalkraften i tillegg. Så nå skal vi gjøre noen oppgaver og gi noen eksempler, sånn at vi får lært dette stoffet godt.